Hei, dette del 2 i modulen om læring og undervisning, og her vil jeg snakke spesielt om studenters forkunnskaper og betydningen av dem. Studenters læring påvirkes jo av en rekke forhold, og jeg vil ikke gå gjennom alle faktorer som kan ha betydning her. Noen sentrale punkter er plukket ut, mens viktige forhold som for eksempel eksamen, motivasjon, interesse, fagets egenart eller det psykososiale miljøet er ikke tatt med som selvstendige punkter i denne modulen. Jeg har valgt å prioritere 4 hovedpunkter som er viktige å kjenne til, og som forskning har vist kan ha vesentlig betydning for studenters læring. De 4 punktene er betydningen av å mobilisere forkunnskaper, betydningen av å organisere nytt stoff rundt noen sentrale prinsipper og å eksemplifisere disse prinsippene. 3. Betydningen av bevissthet om egne kunnskaper og arbeidsmåter. Og til slutt 4. Betydningen av samarbeidslæring. I denne delen vil jeg imidlertid konsentrere meg om betydningen av studentenes forkunnskaper. Studenter kommer jo ikke til første undervisningstime uten noen bagasje, som en tabula rasa, det vil si helt tomme i hodet. Tvert imot har de med seg mye relevant kunnskap fra tidligere skolegang, fra samtaler, observasjoner, lesing og egne erfaringer utenfor utdanningssektoren. Alle har for eksempel årevis med relevant erfaring om Newtons lover om legemer i bevegelse. Men det innebærer ikke at alle forstår lovene. For at nytt stoff skal bli meningsfylt for studentene, er det en forutsetning at dette stoffet kan knyttes til noe de vet fra før av. Enten det er fra tidligere skolegang, noe de har sett på TV, eller ting de har erfart selv. Vi skal se på et eksempel. Les gjennom denne teksten og prøv å finne ut hva handler den om. Nå, hvordan gikk det? Har du noen forslag? Teksten er jo ikke spesielt velskrevet, men den er heller ikke spesielt vanskelig å lese. For tross av dette har mange problemer med å forstå hva teksten handler om. Dette er dessverre ikke en helt uvanlig opplevelse for studenter i en forelesningssal. De forstår ikke hva foreleseren snakker om, ofte fordi stoffet ikke er knyttet opp mot noe de kan fra før av. La oss se hva denne teksten handler om. Her har du overskriften. Nå kan du ta en ny titt på teksten og vurdere om den er forståelig. Du har kanskje selv aldri lagd eller flydd en drage, men like fullt vil de fleste vite noe om drager. Og overskriften mobiliserer denne forkunnskapen slik at du lettere forstår teksten. På samme måte er det viktig at studenter får hjelp til å mobilisere relevante forkunnskaper for å forstå nytt stoff. I dag skal vi forsøke å få tak på hvor den retoriske analysen hører hjemme i den tekstanalytiske familien, og også hvordan retorikk forholder seg til statsvitenskap og statsvitenskapelig kunnskap. Der er vi retter inn fokus i denne dagens forelesning. Jeg tror mange av dere har det litt sånn som meg, at retorikk er et felt som vi hører om når noen snakker om flotte taler, men utover det så har vi ikke noe sterkt forhold til det. Læreren kan vise til ting som er gjennomgått tidligere i undervisningen, eksempler som studenter kjenner til fra hverdagslivet eller fra nyhetene,
Det vanligvis mange ulike innganger til relevante forkunnskaper, og poenget at læreren bidrar til at det relevante forkunnskaper som blir mobilisert. Det nemlig slik at studentene nærmest automatisk leter etter noen kjente knagger å henge nytt stoff på. Og det ikke alltid de finner riktig knagg. Nytt stoff kan assosieres til forkunnskaper som tilsynelatende relevante, men som ikke det, eller en type misoppfatning som studentene bærer med seg. Vi skal se på et slikt eksempel. Her har du et spørsmål. Hvorfor har vi ulike årstider? Tenk litt på det. Et ganske vanlig svar at avstanden mellom jorda og sola varierer. Når det sommer, vi nærmere solen enn når det vinter. Dette jo ikke et urimelig svar, tatt i betraktning alle de erfaringer vi har med å bevege oss mot eller fra en varmekilde. For eksempel en ovn. Det blir varmere jo nærmere vi kommer, og kaldere jo lengre ifra ovnen vi kommer. Men når det gjelder spørsmål om årstider, dette galt svar. Det handler derimot om jordens helning i forhold til solen. Og dette forklart nærmere i denne figuren her. Årsaken til skiftningen i årstidene altså det faktum at jorden roterer rundt solen i ett plan, mens jordens egen rotasjon rundt sin egen akse har en helning på ca. 23,5 grader i forhold til rotasjonsplanet rundt solen. Det som litt fortvilende at en kan forklare studenter dette i undervisningen, og at de nikker og forstår. Når de derimot kommer til eksamen, det ofte deres opprinnelige forklaring om avstanden mellom jord og sol som dukker opp igjen. Noen slike grunnleggende misoppfatninger veldig gjenstridige. Og studentene vil ikke endre dem dersom vi ikke henter dem frem og diskuterer dem. Dette gjelder ikke bare innen naturvitenskapelige fag, men også innen humanistiske og samfunnsvitenskapelige fag. Her finner vi oftere en variant av misoppfatninger som i mer eller mindre grad knyttet til studentenes holdninger og verdigrunnlag. Vi skal se på ett eksempel på nettopp dette fra en klassisk studie av Lord Ross og Lepper. Amerikanske studenter som i utgangspunktet var enten for eller mot dødsstraff, leste studier om dette temaet. Og her har vi et utdrag fra en tekst de leste, der empirien tyder på at dødsstraff ikke har en preventiv effekt. Bruk et minutt på å lese teksten. Studentene som deltok studerte gjennomgående validiteten på denne studien som god eller dårlig, avhengig av hva de trodde før de leste. Som for eksempel en som i utgangspunktet var for dødsstraff, som kommenterte «The research didn't cover a long enough period of time to prove that capital punishment is not a deterrent to murder». Mens en som var i utgangspunktet var imot dødsstraff, sa «The murder rates climbed in all but 2 of the states after the new laws were passed, and no strong evidence to contradict the researchers has been presented». Hvilke forestillinger vi bærer med oss i møte med nytt fagstoff har ofte avgjørende betydning for hva vi forstår og hvordan vi forstår det.
Derfor er det viktig at slike forestillinger, eller forkunnskaper, blir mobilisert både for å bidra til forståelse og for å få revidert misforståelser. Forkunnskaper må altså mobiliseres av flere grunner. En for at studentene skal kunne gjøre nytt stoff meningsfullt ved å knytte det til noe kjent, og to for at studentene skal kunne hente frem mulige misoppfatninger og få muligheter til å vurdere dem i lys av ny informasjon. Til slutt, noen få ord om hvordan du som lærer kan hjelpe studenter til å mobilisere forkunnskaper. Du kan gi studentene småoppgaver før du starter undervisningen. For eksempel, be dem definere sentrale begreper. Du kan be dem predikere utfallet av et forsøk, eller du kan be dem forklare noe for en medstudent. Gjennom slike småoppgaver kan studentene både få mobilisert forkunnskaper eller misoppfatninger og bli klar over hva de trenger å lære mer om. Neste punkt innebærer at gode og gjerne kjente eksempler fra verden utenfor universitetet kan hjelpe studentene å knytte det ukjente sammen med det kjente. Og til slutt, i en undervisningsøkt bør du ikke bare fokusere på det du selv skal gjennomgå, men også trekke linjer til stoff som er gjennomgått i forutgående undervisning. Da gjenstår det bare å si lykke til.